frøken Sofia Hansen. Jeg har for lenge siden oppgitt myrtekransen. God dag alle sammen. Her har de gamle lærer Gunvald Sand, så dessverre lever i sin ungkarstand. Alt var bra til her forleden. For tenk, en slange gjorde sin entré i Eden. Det ble vedtatt undervisning i forplantningslære, de. Ja, vil de tro det? Vi ble hektisk, helt perplektisk. Ja, for sånn går ikke an. Nei, hvordan skulle vi forklare barna alt det nye rare? Vi er hendig, men anstendig, og vår lære skal bli sann. Så vi undervise vel, må vi helst ha opplevd selv. Var det rart vi protesterte? Ja, jeg må si vi var en smule småsjenerte. Ja, men det brydde ikke folk seg noe om, for de ville ha sånn styggedom. Så det eneste å gjøre var først å føle seg litt frem og se og høre. Vi fikk hjelp av park og busk og trær og strandkaien i sære. Vi studerte og noterte, og så ble det interessant. Våre inntrykk er foreløpig litt sprette, men snart så har vi de helt komplette. Livets vesen, tatt ved nesen, det ga oss faktisk meget om angst. Så vi kan ikke forstå folk som opponerer nå. Men så etter vår erfaring, vi som litt elsker oss, legge i busk og kratter. Det ble problemet vårt å kunne gi små skolebarn litt del der i. Ja, det kunne virke farlig. Slik at vi tenkte vi fikk gå frem fint og varlig. Ja, og vår startplan skal de få høre nå. Den er omtrent så. Pedagogisk er det logisk at man blander begge kjønn. Derfor rask vi sammen slutte Sofies, unnskyld, jeg mener hennes piger og mine gutter. Og prinsippet er å slippe at de titter litt i lønn. Ja, la de bare titte fritt, for det er i alle fall litt. Og så gir vi de et sneva, de skjønne eventyr fra Adam og Eva. Og det mener vi må skje på samarbeidsgrunn i stikken vakker høytidsstund. Lærer Gunvald Sand, han spiller bie. Han flyver rundt omkring den blomster i det frie. Frøken Sofie har i denne akt kledd seg i blomsterdrakt. Bien surre, blomsten kurre, som en liten vakker mø. Trekker bien til med støve, så den hånden kan berøve. Solen flommer, ja. Bien kommer, ja. Nå er blomsten gått i frø. Ja, Sofie, nå er vi sikre på at alle barna vil forstå.